Mindbender 96C er et nytt tilskudd i Mindbender-familien. Her har vi en ski som er kjøresterk, mellombredde, 96 under fot. Den har fått flakskonstruksjon som gjør den mer avdempet enn om du bruker glassfiber, samt at det er litt grønnere teknologi. Er ski som du like gjerne vil kunne kose deg med i et heisanlegg, eventuelt om du setter på en toppturbinding og koser deg på gode dager i fjellet. Er ski du kommer til å bli glad i.